Ja, nå står vi I Philadelphia Mysen, og det en av disse tirsdagskveldene hvor det sang og musikk. Og I dag det Dag Arne Saltnes som musikalsk gjest. Her har du aldri vært før? Her har jeg aldri vært, vet du. Så dette var en opplevelse å komme hit til det flotte lokalet her, og flotte mennesker, og dette jeg gleder meg til. Men du har vært mange steder. Jeg synes du på fart av støtte. Ja, det jo jobben min, kan du si det sånn. Og det jo holdt på med dette I cirka 20 år, så det har blitt en del bedehuser og forsamlinger og en del netter her og der på diverse gutterom og på bedehuser og ditt og datt. Så det liksom en del av dette livet. Det jo et skikkelig fanteliv, det jo det. Men det må jo være moro siden du gjør det. Selvfølgelig, det jo en drømmejobb. Jeg får jo holde på med det som jeg elsker og liker best av alt, og få lov å synge om det som betyr mest for meg. Evangelium Jesus, og treffe hyggelige folk og være med og dele ut gledens budskap. Så det må jo være en privilegiert jobb. Ja. Ja. Hva må du tenke på når du skal reise av gårde, eller slipper du å tenke deg ren rutina? Ja, både ja og nei. Det klart, jeg har jo alltid noen tanker. Jeg har jo alltid lyst til å dele med folk noe som jeg liksom ligger på hjertet mitt, og noen ganger så må du liksom forandre litt på kanskje det du har tenkt å si etter hvor du for det jo, menigheten forskjellig akkurat som oss mennesker, ikke sant? Og det som jeg sa I går en plass, det ikke sikkert jeg kan si det samme her, så du må være litt snu deg litt sånn kjapt på femøringen og prøve å tilpasse deg folk og prøve å gi dem, at de skal få noe der og da, det liksom mitt høyeste ønske at jeg skal få lov å legge av noe godt da. Du godt kjent I Norge nu da, eller? Ja, det vil jeg vel si etter hvert, at det har blitt en del kriker og kroker og en del bortgjemte bedehus og bortgjemte veier, så takket være GPS'en så slipper jeg å kjøre meg vild da, så det, jeg tør ikke å tenke på hvordan de gamle emissærene hadde det. De fant fram de også? Ja, de gjorde det, så det var jo helt utrolig. Men så kan det hende at de var litt lengre de da, for du vel mye kanskje på en kveld, en dag, et arrangement? Jo, det jo mye det. Når du driver med sang og musikk, så det gjerne sånn. Det jo ikke sånn som de gamle emissærene som kanskje var både en og to og tre uker på en plass. Da. Det blir jo ikke med meg da, men det jo veldig mange plasser jeg kommer igjen da, gang etter gang etter gang, og det jo veldig hyggelig. Hva slags musikk det du egentlig spiller?
hva slags musikk. Jeg har vel et ganske rikt spekter, altså. Det værer seg alltid fra selvfølgelig Åge Samuelsen, da, som jeg har kanskje fått et lite varemerke på, da, men jeg har jo så mye mer enn det. Veldig glad i countrymusikk. Visesang jeg veldig glad i. Mm-hmm. Jeg spiller i et jazzband, så jeg veldig glad i jazz. Så det jo, jazzband? Jazzband? Ja, men det passer ikke med country. Nei, det er så vær på hver sin planet, og for meg musikk, altså det mangfold, så jeg kan ikke skjønne den musikken jeg ikke liker, altså jeg skulle gjerne likt å spille klassisk også, men jeg kan ikke noter, så der har jeg mitt handicap der, så skal jeg gjerne vært mitt strykorkester også. Men det har jeg dessverre ikke mulighet til da, med min notekompetanse. Nei, da. Så det det rent musikalske. Hva det som egentlig motiverer deg? Det liksom noen fete honorarer, eller... Nei, da hadde jeg vel finnet meg en annen jobb og et annet, andre markeder å besøke, tenker jeg, hvis det går etter det, så det blir ikke rik av dette her, men jeg får jo til å gå rundt da, for jeg har masse bekjennskaper og har jo holdt på med dette lenge da, men det var tøft i begynnelsen, men nå går det greit, og jeg har vel en grei lønn, men du blir aldri rik av det, det gjør du ikke, men... Men du blir rik på andre ting? Jeg blir veldig mye rik, jeg, og sier den rikeste skatten et menneske kan ha. Det gode venner, og det der jeg veldig rik, så det setter jeg pris på. Og den formuen der, den, eller skatten, den blir bare større og større. Mm. Og så har du ikke vært her i Mysen før? Nei, det har vært tema en del ganger, men det har ikke blitt. Det har vært litt korona som har stoppet det, og litt sånne praktiske ting med logistikk, da, for det jo ganske langt unna der jeg bor, Karmøy, Rogaland. Ja. Det jo langt derfra helt over hit, så det har vært litt sånne utfordringer, da. Men nå ble det jo lagt til rette for en del oppdrag borte, og pluss at jeg har hatt noen sånne oppdrag i Oslo i den regi av den kulturelle spaserstokken. Ja. Oi, så du har drevet med sånne ting også? Det ikke bare menigheter? Neida, jeg synes det veldig ordentlig å komme ut av bedehusene. Så ja. Skulle jeg bare holde på innenpå bedehusene, så tror jeg det hadde blitt litt trangt for meg. Så jeg elsker å ta både troa mi og alt med på utsida av bedehus. Og jeg kjører motorsykkel, jeg er med i Holy Riders og reiser på motorsykkeltreff og stortrivs med det å få lov å treffe masse spennende mennesker i det miljøet der. Jeg synes du hørte sang... Erik By da, ja. Ja, i dag så var det Erik By, vet du, det, han har jo veldig mye bra. Ja. Veldig dype, fine tekster, og faktisk, det en del gudstro i tekstene til Erik By. Ja. Det det, så det ikke så langt unna bedehuset som vi kanskje tror. Neida. Til slutt, hvis det var en eller annen som blir veldig nysgjerrig på å ha deg på besøk, hva skal til? Nei, det bare å ta en telefon, det står vel i telefonkatalogen på navnet mitt, og så har jeg vel noen Facebook-greier, så plutselig så står jeg i døra med gitaren. Da det vel bare det å si til slutt, da, at har du lyst på besøk av denne karen med gitar, som spiller fantastisk? Ja, da hadde jeg vært der da, så hadde jeg tatt kontakt, altså. For han ikke vanskelig, det han slett ikke. Your place goes on my finger, you broke love like I ever know. You gave life to our children and to me, I reason to the bone. You're my breath when I'm hungry, you're my shelter from troubled winds. You're my anchor in my life ocean, but most of all, you're my best friend.